Hei, heter Lars Amnes Leopold, 17 år, kommer fra Asker, skiskytter på NTG Jærlo. De to rennene jeg mest fornøyd med NM i Vik, hvor jeg vant jaktstarten, og i Mo i Rana, hvor jeg vant fellesstarten, som var mitt første seier som junior. Forbildet mitt Aksel Lund Svindal. Han egentlig bare en rå person. Etter hver gang han blir skadet, så klarer han å hevde seg igjen i verdenstoppen og vise at han verdens beste alpinist. Heia-gjengen min, det vel familien og venner. Og familien som kommer fra USA. De har alltid vært støttende å se på når jeg går på ski og renn. For fremtiden håper jeg å hevde meg internasjonalt i VM og OL, og bli så best som mulig.